Ja, da fortsetter vi. Forrige time avslutta med noen eksempler, og det var litt kjedelig, jeg må innrømme det. Og grunnen var jo fordi at jeg prøvde å gå gjennom eksemplene til boka, eksempler jeg ikke hadde skrevet selv, og da blir det litt sånn hakkete. Og i tillegg så klarte jeg å glemme et eksempel, og så vi tar det nå før vi går over til neste kapittel. Og det er det som er valgfri argumenter, og dere ser den funksjonen her. Den har tre argumenter, titel, over og farge. Og altså over, det står for overskrift. Jeg vet ikke hvorfor de bare kalte det over. Det var jo et utrolig dårlig navn. Og farge er da valgfritt. Du trenger ikke ta det med, for det har en default-verdi på black. Det er notasjonen. Så hvis det i argumentlista står variabel navn er lik et eller annet, så er det default-verdien, og du kan utelate det argumentet. Så vi skal ta og kjøre den linje 11 vi er akkurat nå. Og da ser dere at vi har utelatt det tredje argumentet. Og vi skal bare kjøre det der. Og vi ser at vi har fått svart skrift. Hvis vi tar den andre da, så får vi selvfølgelig blå skrift. Unnskyld. Hipp hurra. Det som er neste steg å sjekke da, det er jo hva skjer hvis vi dropper enda et argument. Da får vi feilmelding, for at det har ingen default-verdi. Ok? Er vi enige? Så på linje 11 her nå så har jeg to argumenter, men jeg har skippet det tredje argumentet farge, fordi at jeg har en default-verdi. Og det går helt fint. Supert. Hvis jeg blir enda latere og dropper det andre argumentet, som ikke har noe default-verdi, så hyler P og P. Ok? Så det er poenget med default-verdier. Du kan utelate dem. Og nå synes jeg det eksempelet her er så stygt at vi må rette en ting. Og det er bruken av elementet font. Font er presentasjon. Og det skal ikke brukes lenger. Så den første endringen vi skal gjøre her, for å gjøre det hakket bedre, er selvfølgelig å gjøre det om som om det var CSS, unnskyld, kolon. Så dere får ikke lov til å bruke font-elementet, det er ute. Så skal vi se om det fortsatt virker. Jeg skal fortsatt ha den blåfargen da, for jeg liker den. Ja, nesten bra. Vi ser hva som er feil her, at vi kan kanskje ikke ha fnutter inn i dobbeltfnutter inn i dobbeltfnutter. Vi kan ha enkle, sånn. Greit. Hvis vi ser på kildekoden, så ser vi at det nå står style color blue. Det er jo fortsatt ikke kjempelekker HTML, for vi vet at vi egentlig skal skille ut stilen vekk fra HTML-en. Men det her er i hvert fall bedre. Som det jeg prøver å si da, det er at en del eksempler i boka er veldig gammeldags. Det gjelder bruk av font-attributt, det gjelder border og bredde på tabeller og alt mulig sånn graps som han har dyttet inn. Det må dere ta på skylapper og ikke gjøre. Det skal dere flytte ut og bruke som style. Så hvis vi skulle gjort det her riktig nå, så skulle vi dytte det inn her oppe. Style. Ja, vi kan til og med være litt snill og ta en linje til. Titan kan få lov til å stå. Og dytte det inn der også. Nå skjønner dere at det skal stå style og style, og så bare dytter vi det opp dit i stedet for. Men det har jo ingenting med det kurset her å gjøre egentlig. Men jeg ble bare så lei av å se dårlig eksempel. Så H3, det skal være sånn style, ferdig med det, og vekk med style attributtet der. Egentlig så burde jo denne stylen her vært dyttet i sin egen fil. Men da blir det faktisk litt vanskelig å gjøre det her, fordi at fargen kommer jo fra et input-argument. Men det går faktisk helt fint det også. Du kan få P og P til å generere stilarket ditt. Du må bare si for at det skal sendes som et stilark, ikke som HTML. Så alt går.
Hvis vi ser på det nå, så ser vi at vi har style her oppe, og så videre. Eller hvis vi gjør sånn, så får vi det her nede. To style, er det fordi at jeg har... Åja, oh, det kommer derfra det. Mm. Greit. Kommer fra nettleseren. Nei, nok om det. Men uansett, det her er valgfri argument, hvor du har en default-verdi, og vi prøver å unngå å bruke så gammeldags HTML. Så det er, jeg vil virkelig at dere skal være litt kritisk til den koden som er skrevet i boka. Ikke bare kopiere den. Tenk etter, er det sånn vi ville ha skrevet normal HTML, og spør meg gjerne. Men ikke lær gammeldags. Altså, det blir litt for dumt. Så det jeg tenkte vi skulle gjøre nå, det er bare å gå gjennom kapittel 6 med ord. Mange av dere har allerede begynt å bruke ting derfra. Og jeg rekker ikke å gå gjennom eksemplene, men vi kan diskutere litt de forskjellige tingene jeg tar opp. Og så får vi ta eksempler neste gang. Så jeg håper dere ikke dør av kjedsomhet. Så det vi snakker om, det er kapittel 6. Med den lange flotte titelen, innebygde funksjoner for å behandle strengere datoer og matriser. Supert, ikke sant? Og det er klart i den oppgaven med månedskalenderen som jeg tvang dere til å gjøre, hvor dere ikke fikk lov til å bruke date-funksjonen, det er jo veldig bakvendt. For date-funksjonen løser veldig mye for dere. Den løser antall dager i måneden. Den løser månedens navn hvis dere ikke vet hva de 12 månedene heter. Den løser hva måneden starter på, og så løser den antall dager i måneden. Og antall dager i måneden kan jo være litt vanskelig for februar, for det er jo skuddår av og til. Så nå, etter at jeg har pratet ferdig, klokka 11.00, så får du lov til å bruke de funksjonene. Ja, innebygde funksjoner, det er en hel haug av de, og de er faktisk godt dokumentert. Og det er bare å skrive php.net / navnet på funksjonen, så får du opp dokumentasjonen. Og jeg håper mange av dere allerede har begynt å bruke det. Der står det godt dokumentert hva som er in og output. Og ja, det står litt historikk på de forskjellige funksjonene og så videre og så videre. Så det må vi være vant til å bruke. Eclipse og mange andre IDE-er, de henter opp det automatisk for oss. Så når vi holder pekeren over funksjonen, så plutselig så popper det opp beskrivelse av funksjonen. Og sammen når de fyller ut argumentlista, så er det basert på det som kommer derfra. Hvorfor i granskeren har vi innebygde funksjoner? Hvorfor har vi innebygde funksjoner? Ja, ikke sant? Det er kanskje den viktigste grunnen. Og det er to ting. Det ene er at de fleste brukere har... Nei, egentlig så er det at de fleste brukere har noen sammenfallende behov. For eksempel å sende e-post. Og vi kunne vært sånn at vi alle sammen satt oss ned og lærte oss SMTP. Det er jo noen som kan det. Og så kunne vi ha skrevet SMTP-protokoll-prat i PHP. Det hadde jo vært kjempegøy. Ellers så kan vi bare skrive mail. Og det er klart, for det første så slipper vi å finne opp hjulet på nytt. Og så kan det jo tenkes at de som har skrevet den mailfunksjonen faktisk kan SMTP mye bedre enn oss. Så det er ikke finne opp hjulet på nytt, unngå feil, og den tredje tingen som dere kanskje ikke tenker så ofte på, de funksjonene som er innebygd i PHP, de er skrevet i C, og er kompilert ned til operativsystemnivå. Så de går lynkjapt. Den koden som vi skriver i PHP, den blir jo tolket til PHP bytecode, som så blir kjørt sakte. Så de som driver virkelig store nettsteder, de skriver sine ting i C, kompilerer det og får det tilgjengelig i PHP som en utvidelse. Så innebygde funksjoner, tre ting altså. Ikke gjentas selv, unngå feil, at det er kjapt skrevet i C, som er kompilert og gjort tilgjengelig i PHP. Godt dokumentert, vi kan jo bare vise det. Så hvis vi tar denne mail da, så kommer det opp typisk sånn som det her. Dere ser det. Og legg merke til, jo, her står det veldig mye bra. Det første er at det står, hva returnerer funksjonen? Jo, den returnerer en boolean, sann eller usann. Og så er det da inputen. Og da
I dokumentasjonen sin så har de angitt hva de forskjellige inputene skal være. Så det kommer en hel masse med tekststrenger her. Hvem det er til, hva som er emne, hva som er meldinga. Og så kommer det da ekstra headere for de som faktisk kan SMTP, eller da e-postformatet. Og så den additional parameters, den havner vel til e-postserveren, hvor du kan overtale han til å gjøre noe. Poenget er bare at det her er godt definert hva det skal være, og så kan du bla nedover her for beskrivelse av hver enkelt parameter. Og hvis du er heldig, så kommer det en changelog, og den er veldig, veldig viktig. Heldigvis så bruker dere POP5.3, så det er mange rare ting som er borte. Men før så var det sånn at du måtte sjekke, var det POP4.2, bla bla bla. Nå er det litt mer ryddig, men sånn er det på de fleste funksjonene, at det er en changelog. Så kommer det en hel haug med eksempler nedover, på hvordan du skal bruke dem. Og så det som er kanskje det beste, det er at helt nederst her så er det User Contributed Notes. Og der står det en del andre folk som har slitt med de funksjonene. Det eneste som er farlig der, er at en del av kommentarene er gamle. Så dere må være kritiske, men ofte så står det gode tips der. Men er det en kommentar fra 2008, eller eldre, så må dere i hvert fall... Altså 2008 var tilfeldig valgt. Men poenget er bare, det kan være gamle kommentarer der, som ikke er kjempegode. Jeg skal vise det eksempelet fra læreboka med mail, for at det er en viktig ting som er feil der. Eller, som er lurt å sjekke. Så, hvis vi hopper til kapittel 6, hvor er mailfunksjonen? E-post enkel, der har vi den. Den her, den tar altså input fra URL-en, mottaker og emne og melding. Og det er jo litt kjedelig for dem å lage den der. Det var egentlig ikke det jeg skulle frem til. For det er en annen feil her som er veldig dum. Og det er at de sjekker ikke hvordan det gikk. De sier bare mail, og så sier de e-posten ble sendt. Og tro meg, det er veldig ofte e-posten ikke blir sendt. For eksempel fordi at det ikke er satt opp e-posttjenester på maskinen din, eller du ikke har tilgang til den, eller. Så akkurat nå skal jeg bare hardkode den her til meg selv. Test IB102 og beskjed. Det blir hallo. Sånn. For da kan vi kjøre skriptet uten å... Og så skal jeg hardkode der også. Ja? Bør ikke du faktisk ha en... Jo, det er det vi skal frem til nå. Veldig bra. Ja. Ja. Jukse litt sånn. Hvis vi nå kjører den her, så får vi heldigvis en warning om at send mail from, den er ikke satt, bla bla bla. Så det her er ikke engang konfigurert i POP inni til at det skal fungere som det skal. Men det kan godt tenkes at den der e-posten ble sendt, men det aner vi ikke, for vi har ikke noe if-test, som du sier. Det står bare en e-post ble sendt. Og det der er utrolig dårlig av boka, at ikke de har hivet på en if. If. Da gjør vi sånn. Og hvis ikke, så kan vi sende en feilmelding, bare en bitteliten, et eller annet. Echo. Feil. Aha, den ble faktisk ikke sendt, fordi at på denne maskinen min, så har ikke jeg satt opp e-posttjener, og det har ingen av dere heller. Dere kan faktisk installere en lokal e-posttjener på maskinen, det finnes sånne enkle som er kompilert for Windows, eller dere kan konfigurere POP inni til å bruke høyskolen sin e-post, eller Gmail og så videre, men det er ikke veldig lett. Og det er ikke så mye med det kurset her å gjøre, men den der if-en der, på linje 4, som du sa, den må være der. At boka ikke har den der, de burde vært skutt. For det der er så klassisk. Man burde bare bruke mailfunksjonen og antar at det virker. Og det gjør det veldig ofte ikke. Og grunnen til at denne
ifen der fungerer, sånn som den gjør sånn, det er jo fordi at hva returnerer? Yes. Den returnerer true eller false. Og da kan du bare bruke funksjonen direkte. Det er altså ikke nødvendig å skrive sånn som det her, er lik true. Det er totalt bortkastet, men det er egentlig det du gjør da. Eller det er egentlig ikke det du gjør heller. Den er, altså resultatet av den funksjonen er true eller false, og da er det ikke noe vits å sammenligne med noe. Den er allerede ferdig sammenlignet. Den er en boolean. Så vær så snill, ikke gjør sånn som det der. Det er bare støy. Greit, da skal jeg hoppe tilbake til den kjedelige forelesningen. Strengbehandling, altså tekstbehandling rett og slett. Der er det massevis av funksjoner som dere faktisk kommer til å få masse bruk for. Og grunnen er at HTML er tekst, input fra brukere i skjema er tekst, alt dere jobber med er i grunn tekst. Det eneste unntaket er når noen folk driver og laster opp billedfiler og andre rene binære data. Alt annet er tekst som dere må jobbe med. Og det første, nå her er lista. Det er ikke en, den lista som her står her, den er ikke utfyllende. Det er nok noen flere funksjoner dere kommer til å bruke, men det her er blant de vanligste, og de er nevnt, noen av de er i boka. De skarpeste av dere ser at PHP har et lite problem med at det ikke er konsekvent. Så i string replace, der har de dyttet inn en underscore. Men ikke i string length, og ikke i string to upper. Og det her er en av grunnene til at folk hater PHP. Går det ikke an å være konsekvent? Må jeg drive og huske når det er underscore og ikke underscore? Heldigvis så hjelper Eclipse eller IDE-en deg med det. Hvis du bruker Notepad++, så vil den fargelegge hvis du har skrevet det riktig og ikke fargelegge det, ikke sant? Syntax highlighting. Men det er faktisk, du må faktisk huske det da, egentlig. Men på eksamen så har dere tilgang til Notepad++ eller Eclipse, så det er greit nok, men det er irriterende. String length, det tar lengden. Substring, velger ut en substring av strengen din, hvor du kan ta en startposisjon, hvor mye du vil ha. Om du vil ta det fra enden, bla bla bla, det må du bare leke med. String pos, den leter etter posisjonen i stringen etter en understreng. Så hvis du sier hallo, så kan du lete etter lo, og det finner du posisjon 3 da, for at du begynner fra 0. String, det gjør nesten det samme som string pos. Den leter etter den første forekomsten av et eller annet, og returnerer resten av strengen. Jeg bruker som regel substring, men whatever. String to lower, string to upper. Super ting. String replace bruker vi masse fordi at vi har lyst til å fjerne noe. Eller bytte det ut. Så det skal jeg ta et bittelitt eksempel med. Trim. Fjerne whitespace. Og den gjør du da på begge sider. Du kan tenke deg når en bruker sender inn et skjema, så vil du gjerne ikke ha med en whitespace på slutten eller på starten. Og whitespace, det er altså mellomrom, linjeskift, tab. Ja, det er vel ikke noe flere enn de. Men alle de bare forsvinner. Strip tags. Den fjerner HTML-tagger, ja. Hvis han fjerner mellomrom, altså, vil det si at du får alt på en linje da, eller? Nei, på slutten. Ah, okay. På slutten og begynnelsen. Så det finnes vanligvis også L-trim og right-trim, som gir deg hvis du skal bare på den slutten eller starten. Hvis du skal fjerne mellomrommet i tekstrengen din, så bruker du string replace. Sier du bare at space skal byttes ut med ingenting, plutselig så har du igjen. Det blir veldig, veldig lite leselig da, men da har du gjort det. Strip tags, den tar altså bort HTML-tagger. Og det er en måte å gjøre ting litt tryggere på hvis du egentlig forventer å få ren tekst fra brukeren din, og så er det en tulling da, som har skrevet HTML for å prøve å sjekke om løsningen de er sikker. Det som dere... Ja? Det var det som vi lærte forrige time, egentlig at HTML... Ja, vi kommer tilbake til det. Neste slide. Så. Det som dere må være obs på, siden vi er norske og bruker EU og UTF, det er at det er noe som heter multibyte. Så nå skal dere se noe artig. Jeg lovte å ikke ta noen eksempler, men jeg glemte meg. Jeg satt og lekte meg i går på strings. Hvor lang er den der? Hva er svaret her? Ja, du vet det, det er juks. Men det er altså, naturlig er at det burde vært en, ikke sant? For det er jo en bokstav.
Men det blir to. Og grunnen er jo at det er UTF-8, og de som har lært litt om UTF-8, de vet at for å representere alt det som er utenfor US ASCII, så må du bruke to eller flere bytes. Så EUO, de består av to bokstaver, rent sånn sett. Men det der er jo håpløst å forholde seg til. Så vi som holder på med norsk og UTF-8, vi må huske på å sette MB foran. Multibyte, string length, multibyte, ditt og datt. Vi må bare huske det, dessverre. Får man absolutt alle instanser av EUO? Nei, alle tekster som du tror kan inneholde EUO. Ja. Ja, det var jo veldig lite vellykka. For den der skal nå si 1. Den skal det, altså. For en katastrofe. Hvorfor gjør den det? Ja, nei, det vet jeg ikke. Da får vi får ta det ned på labben. Det er et eller annet rart. For den returnerer 1 vanligvis. Og det skal den gjøre også. For moros skyld, så bare for å krefte at vi får 1 når det er A i alle fall. Ja, ok. Så den biten er vi enige om. Vi har et problem med Å. Men det skulle egentlig vært... Vet du hva? Den har gjettet på feil encoding. Den tror at det her er ISO 8.8. Så la oss se på de definisjonene der. Ser dere argument nummer 2 der? Encoding. Så vi kan fortelle den at det er UTF-8. Jeg trodde faktisk at den hadde det som default. Og det kan, altså det er en funksjon for MB som lar deg sette default tegnsett. Ja. Nei, den er satt UTF-8. Og POP vet ikke hva Eclipse er satt til. Så det er rett og slett at jeg husker feil. Ta-da! Så bare for å bekrefte, nå får vi 2. Ja, supert. Flott, da berget jeg meg så vidt. Men som sagt, det finnes da som sagt MB set encoding, default encoding. Det finner dere hvis dere vil. Supert. Bare husk det der da, for at det er samme hvis dere skal gjøre string replace, eller ta en substring, så kan det bli veldig, veldig, veldig gøy hvis dere ikke har ordentlig støtte for EUO. Og det der, dessverre så er det sånn for oss som ikke bare skriver på engelsk. Dette gjelder tyskere og franskmenn og en hel haug andre folk. Streng behandling, ja, som du nevnte. Sist så snakket jeg om sikkerhet. Og for å unngå at folk kan injisere for eksempel script tags i koden vår og kjøre JavaScript og i det hele tatt, så kan vi bruke HTML special shards. Læreboka sier HTML entities, og det må dere rette av sånt, det er feil. Og jeg skal forklare hvorfor. Jeg kan vise det også. Ja, det kan jeg gjøre. Hvis vi holder oss til den her. Echo HTML entities. Hans. Ja, vi kan ha det sånn bare. Unnskyld. Aha, vi prøver med en Å inni der også. Vi ser om den får... Om den klarer å få den til å kikke inn da. Skal vi se. Ja, der kom det. Takk og lov. Ser dere noe rart? EUO står ikke som EUO. Den står som HTML entities. Og det der, det er bare tull, fordi at i alle moderne løsninger så bruker vi UTF-8. Så det der må vi slutte med. For nå lagrer vi altså teksten vår som HTML entities i databasen. Og når vi da skal gjøre tekstsøk gjennom det og søker etter EUO, så må vi huske, åja, fader, jeg lagret det som en HTML entity, så jeg må konvertere det jeg skal søke etter til en HTML entity. Og det blir bare rot. Hvis man bruker HTML special shards i stedet for, så slipper du det der. Kommer det med litt mye her, men sånn. Det ser likadan ut, men den
toucher ikke de der. Og det som var litt dumt med det eksempelet mitt var at det var jo ingenting farlig der. Men vi kan jo bare vise hva som skjer hvis du setter inn litt HTML-kode. Jeg gidder ikke sette en script tag. Så det den gjør er at den konverterer det til så du får bare se HTML-koden. Og da får du de her HTML-entityene, men du får det altså bare på de som er spesielle, det er derfor den heter HTML Special Charts, ikke på alt det andre. Så gå inn i læreboka, stryk over HTML-entities og skriv HTML Special Charts. Ja. Mm. Et alternativ til å bruke HTML Special Charts, det er å rett og slett bruke strip tags, fordi at veldig ofte, for eksempel hvis en person skal fylle inn navnet sitt, så heter han ikke mindre enn tegn, H2, større enn tegn. Nei, han heter Hans. Han trenger ikke tilgang til mindre enn tegn og HTML. Hvis du bruker strip tag, så kan du bare fjerne alle taggene, men beholde teksten. Og veldig ofte så er det det du vil. Du vil ikke at det skal se sånn ut. Du vil strippe det. Så vi kan kanskje ta det eksempelet der og strippe i stedet for. Ok. Den beholder verdien, teksten som er inne i elementet, men den tar bort taggene. Så hvis du ser på kildekoden, så er det borte vekk. Så ja, så det her jeg vil si om sikkerhet når det gjelder akkurat det med cross-site scripting. Aldri bruk HTML entities, fordi at det har bieffekter som er ugunstige når vi bruker UTF-8. Bruk HTML special charts, eller hvis du vet at den inputen som brukeren har faktisk ikke skal innholde HTML, så ta det bort da. Ikke sant? Bruk strip tags. Han snakker om å lage sine egne passord. Fordi at det er jo litt vanskelig å finne på passord. Det er enig i det, ikke sant? Det blir litt sånn, vi bruker det samme passord hele tiden, eller... Og så finnes det jo program som genererer det for oss, og det finnes nettsider, men du kan i nettløsningen din foreslå tilfeldige passord til brukeren din. Og da må du gjerne bruke MD5, for det gir deg da en 32-tegn lang streng som ser ut som tilfeldige tall. Og så bruker du en random-funksjon i tillegg, så blir det der ganske bra. Men legg merke til, det her er for å lage passord, og der sier jeg bare en gang. Dere skal aldri, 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 aldri bruke MD5 for å lagre et passord. Når dere skal lagre et passord i databasen, så skal dere bruke for det første ikke bare hashing, men hashing og salting. Og dere skal ikke gjøre det selv, men dere skal bruke noen andre sin løsning. Det finnes ting som er integrert i PHP, men hvis du vil at det skal være helt sikkert, så skal du bruke PHP password, portable password da. Skal vi se om vi klarer å finne det. Den der skal dere bruke. Portable PHP password hashing framework. Punktum. Dere skal aldri, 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 aldri finne på å prøve å lage det der selv. De som lager det her, det er folk som forsker på det, og det er dritvanskelig å få det rett. Så bare bruk det her automatisk. Og hvis dere scroller ned over den siste her, liste her, så vil dere se at alle sammen bruker det. Ja. Har du noen eksempler på hva som skjer hvis det faller hvis du skulle bruke det? Altså, hvis du bruker MD5, så blir det blant de her som havner i avisa hver gang bruker databasen og kommer ut på nettet. For poenget er at alle brukerne dine, de har et passord, og det må du lagre på en eller annen måte for å sjekke passordet når de logger inn. Hvis du lagrer det som MD5 hashing bare, og du får et innbrudd på serveren din, det trenger jo ikke være ditt nettsted som er gærent heller, det kan være noen som bryter seg inn i en annen løsning og får tilgang til databasen din via andre veier. Hvis de får tak i den tabellen hvor passordet ligger og de bare hasher med MD5, så er det knekt på minutter. Seriøst, altså det er minutter, kanskje bare noen sekunder. Fordi at du kan lage det som heter Rainbow Tables, og så er det bare... Og det er fascinerende, og det er selvfølgelig kjempeartig, men det er immer dumt når det skjer med deg. Og kanskje du til og med har laget et bra nettsted, og så får du den der midt i trynet, og da mister du tillit og bla bla bla.
Og løsningen er dritenkel. Bruke det rammeverket der. Ja. Det er ikke tull. Men som sagt, du kan bruke en innebygde funksjoner i POP. I en moderne POP så er det funksjon som er god nok. Men hvis du skal ha noe som virker overalt, så bruker du det her. Og jeg kan bare for å fullføre det som... Det det gjør da, det er at det har en salt, altså et salt rett og slett, som gjør at du legger til noen... For å si sånn da, hvis to brukere har samme passord, og hvis du hadde hashet de bare, så ville de fått samme resultat. For å unngå det, så gir du hver bruker et salt, en ekstra verdi som er forskjellig for de to. Sånn som når du lagrer det, så får de to brukerne som har samme passord, de får forskjellig svar. Du må selvfølgelig lagre det saltet, sånn som du vet hva det er, men det gir ideen. Det andre det gjør, det er at det hasher ikke en gang, men det hasher igjen og igjen og igjen. For eksempel 23 ganger. Hvis man gjør det med en operasjon som er tung, som tar litt tid, og det angriperne må gjøre er å gjenta det samme, altså for hvert eneste forslag til passord, så må de gjøre 23 hasher før de kan sjekke, så tar det ikke et minutt, men det tar en måned, eller kanskje et år. Så det handler om å få det til å gå saktere for angriperne. Og det, skal du lage noe som kanskje kan bli populært, så må du tenke på det her. Andre nyttige funksjoner. Printf har jeg plagget dere med masse. Hvis dere har lyst til å ha tilgang til posisjonen på en bokstav i US ASCII, så har du ord. Så hvis du har lyst til å vite om A, A er 65, tror jeg. Men det kan dere slå opp. Så jeg sier bare ord på A, så får du vite det. Hvis du har lyst til å gå andre veien, så kan du bruke char. Og av og til så har du nytte for sånne ting. Jeg kommer ikke på noen gode eksempler i farten, men av og til så kan du nytte for det. Add slashes. Det viste jeg jo her. Litt uheldig første gang jeg skulle vise det, men det handler rett og slett om å legge til skråstreker, sånn så input fra brukere som inneholder hermetegn eller fnutter er trygge å bruke, for eksempel i databasespørringer. Så det er vanlig å bruke. Sortering av matriser. Tre varianter. Jo, da vi rekker å prate ferdig. Da tar vi masse eksempler neste gang. Vanlig sortering. Den sorterer bare på verdi. Og den ødelegger nøkkelen. Dere er vant til, ikke sant, en matrise, og i POP er assosiativt. Så vi hadde eksempelet hvor du har en matrise, da, for eksempel, som har hovedstaden i Europa, så kan nøkkelen være Norge, verdien Oslo, Sverige, Stockholm, Danmark, København. Hvis jeg bruker sort-funksjonen på den, så får jeg den altså sortert på navnet på hovedstedene, men nøkkelen er borte, så det er 012. Og det vil du veldig ofte ikke. Da må du bruke A-sort, som bevarer assosiasjonen. Så det er det det står for. K-sort, det er rett og slett sortering på nøkkelen. Så i det eksempelet med land og hovedsteder, så vil jeg sortert landa i stedet for navna på hovedstedene. Og det der er bare, de der bruker dere mye. Og som sagt, hvis du skal bevare denne nøkkelen, så bruker du A-sort. Hvis ikke, så bruker du bare sort. Du kan lage dine egne sorteringsfunksjoner med usort, som gir en input hvordan du skal sammenligne og så videre. Funksjonene implode og explode, de slår sammen arrays, eller matriser, og oppretter de. Så implode, den tar et array, og så slår du det sammen til en tekststreng, hvor du bestemmer hva som skal være mellom. For eksempel, komma mellomrom. Så da kan du få alle hovedstedene i Skandinavia med komma imellom. Bare ved å ta implode. Motsatt, hvis du har en tekststreng som inneholder en hel haug med navn med komma imellom, så kan du bruke explode til å dele det opp i et array. Eller matrise. Utrolig mye brukt. Og det er de vi skal bruke. Det finnes... hva er det det heter da? String split og sånne ting, som er på en måte aliaser til det her, det er de her vi skal bruke. Vi rekker ikke teste alt her, men det skal vi gjøre neste gang, eller dere kan holde på selv, men det er en hel haug med matrisfunksjoner. De fire første der, ja, list og each, det tar jeg ikke nå, da
akvisitter. Array merge, den er enkel. Det skjønner du jo. Merge, det er å slå sammen ting. Så det gjør den rett og slett. Det som er farlig med den, det er at den skriver over verdier. Så har du array A, som du skal merge med array B, så er det slik at det er B sine verdier som gjelder hvis de har samme nøkkel. Ja. Og en annen ting er at den vil nummerere på nytt hvis det er numeriske verdier. Så det som ikke står der, og det er at du har en annen operator som heter pluss. Ikke med silke rundt, altså, men bare pluss, som er et alternativ til array merge. Det den gjør, det er at den tar array A, og hvis du legger til array B, så legger den til bare det som er nytt. Den skriver ikke over noe som helst, bare legger til nye ting. Nøkler blir bevart, og så videre, og så videre. Så selv om det er nesten 99% av koden dere ser, så er array merge riktig. Så bare husk at det er en plussoperator som av og til gjør nøyaktig det dere vil, som er å legge til bare den nye tingen. Array walk hopper jeg over. Array pop og push. Det den gjør er at den legger til array pop, den fjerner det siste elementet i et matrise. Array push, tar det vekk, legger det til, unnskyld. Så det skjer på slutten. Mens shift og unshift, det skjer på begynnelsen. Så de der to para der, de henger ihop. Pop og push på slutten, og shift og unshift på begynnelsen. Og det må dere bare prøve. Er det noe mer da? Ja. Date-funksjonen, den er det mange som har lurt på, og noen har brukt den allerede. Det som er fint med den, det er at den har en hel haug med koder som du kan bruke i inputen for å gi det du vil. Og jeg har ikke tenkt til å gå igjennom det, det er flott eksempel i boka som gir deg alt du vil, nesten. Og så skulle jeg ha date, ikke date format. Og dere har sett en liste her nedover over de bokstavene dere kan angi som input for å få vite noe om det tidspunktet du er på nå, eller et vilkårlighet hvis du bruker make time. Så make time er en utrolig nyttig kombinasjon med date. For da kan du plukke frem en vilkårlig dato, og til vilkårlig klokkeslett hvis du vil. Checkdate har jeg faktisk aldri brukt i mitt liv, men jeg ser at den er nyttig, for den kan sjekke om en datokombinasjon faktisk er gyldig. 30. februar for eksempel er ikke veldig populært. Men det er av og til andre ganger at du vil sjekke allikevel. Microtime er nyttig hvis du skal måle hvor lang tid skriptet ditt bruker. Så det tar rett og slett millisekunder i stedet for sekunder. Brukt veldig mye for å måle tid. String to time, er det noen som har lekt med den? Den er kjempeartig. Den tar et hvilken som helst engelskspråklig format på en tekststreng og prøver å gjette hvilke klokkeslett den representerer. Og den er ganske god. Så det poenget er at den kjenner til alle mulige datoformat, og så vil den prøve å gjette på hva er det egentlig vi ser på. Så det kan dere prøve dere på. Date parse, den er egentlig den samme funksjonen som den. Altså string to time og date parse, de to er identiske. Bare at date parse, den vil lage deg et array som inneholder år, måned, dag, time, minutt, sekund og så videre. Så den gjør på en måte et litt mer brukervennlig resultat. String format time, den er det noen som har prøvd, og det gir deg lokalisert output. Men det er avhengig av at lokale faktisk, altså at norsk for eksempel faktisk er aktivert på datamaskinen din, og tilgjengelig for PHP. Og det er ikke alltid at det er. Og det der er like vanskelig på en Linux-maskin. Det er ikke noe automatikk. Så hvis du hoster løsningen din i USA for eksempel, og du har lyst til å bruke string ftime for å få det på norsk, så kan du selvfølgelig ringe til det store hosting-selskapet og si at hei, jeg kommer fra Norge og har lyst til å ha det på norsk, og så ja. Av og til så får du ja, og andre ganger så får du nei, for det faktisk må være norsk aktivert på server. Jeg har et godt eksempel i boka, kanskje vi kan se på det neste gang, om at alle brukervennlige løsninger må ha gode forhåndsvalg, og når vi jobber med dato så er det typisk at årets år og dagens dato, eller den her måneden vi er i, eller det klokkeslettet vi er i, er forhåndsvalgt. Det eneste unntaket der er vel kanskje fødselsdato. De færreste som holder på med nettløsning er født i 2014.
Da kan du for eksempel gjette på da, hva er min gjennomsnittlige bruker? Jo, han er 40 år gammel, kanskje. Så setter du fødselsdatoen til å være 1974 som standard. Men i alle fall sånne ting, og det har jo Kai Olsen pratet masse om, det er faktisk ikke så vanskelig å lage. Men det handler bare om å ha fornuftige valg. Og da rekker jeg å si det siste før tiden går ut. Ja. Dere har allerede brukt PrintR eller Wordump for å se på arrays, håper jeg. Det er i hvert fall en veldig fin måte å se på post og get for å se hva som foregår. Og jeg har jo sagt til dere at dere kan bruke utviklerverktøyet som er i nettleseren, men det er også kjekt å se det på nettsida, for det blir litt tydeligere i dag. Noen gang så nevner det kapitlet der det om variable antall parametre, og jeg er fortsatt imot det. Så ikke gjør det, for det er vanskelig å dokumentere. Jeg skal vise neste gang en annen måte å gjøre det på i stedet for. Regulære uttrykk, der er noen ting som dere må rette opp i boka. De funksjonene som man bruker for regulære uttrykk er ikke lenger e-reg. Det er bare strykt ut, og de er nå p-reg, med all slags mulige kombinasjoner. Så regulære uttrykk er vanvittig kraftig, og vi kommer sikkert til å se noen eksempler i kurset, men det er ikke viktig. Altså, p og p handler ikke om regulære uttrykk. Dere bør kunne det, men jeg har ikke tenkt å lære dere det. Men bare husk at e-reg, det er helt ut. Så rett opp læreboka. Spørsmål? Ja. Dette er en ganske god oppsummering av kapittel 6, men som gir en grei følelse av hva dere bør kunne. Det er jo ikke sånn at du må kunne alle formatene for date, for eksempel. Det gir jo ikke mening. Men du må vite at date gir deg støtte for masse. Du må på en måte vite hva date kan gi deg, men det er ikke vits å sette seg ned og memorere. For det er jo ingen som vet. Kanskje noen som gjør det her hele tiden, men vi andre folk, vi husker ikke det. Nei, men da slutter vi.